FNs konvensjon om rettigheter til mennesker med nedsatt funksjonsevne sier at alle skal kunne leve frie, selvstendige og verdige liv. Arbeidsmarkedet skal være åpent for alle. Nå er det et år og tre måneder siden. Også personer med utviklingshemming har rett til arbeid som skaper egenverdi og vekst. Det er viktig å tilrettelegge for mestring og deltagelse. Et inkluderende samfunn er et godt samfunn.